Kjære sarpinger, vi er samlet her i dag for å hylle byens viktigste person, energiklumpen. Han har gledet mange barn og... Enhet sjefer i Sarpsborg kommune, dere snakker med president Sindre Martins Nevje. Hør nøye etter, og ikke prøv å spore denne samtalen. Signalene er blokkert. Om bare 4 minutter begynner UKM, ikke sant? Vel, det er feil. Jeg har nemlig kidnappet en veldig viktig del av showet. Og hvis du ikke gjør akkurat som jeg sier, kommer du aldri til å se dem igjen. Eller starte UKM i tide! Ja, hva er kravet? Det vet jeg ikke! Det står ikke i manus. Du har 13 minutter på deg. Hallo? Hallo? Hei, hallo? Her er de siste rapportene på attentatet på den jæveren som satt og krakk ned ut, de skulle måles rød. Last opp i arket, vi skal se på det straks. Sarpsborg kommune, igjen et antiterror. Du preka med Beate. Ja, jeg regna egentlig med det. Det var jeg som ringte deg. Men dette er faktisk en krise. Nå har jeg fått telefon fra en terrorist her i Sarpsborg by. Og jeg som trodde Sarpsborg var en trygg by og... Å, helle, Sindre! Syns du var noe kjent med den stemmen seg? Du short med far, fest i går. Altså, hør... Og så er det lørdag inne i kommunen som gidder å jobbe da, vet du. Altså, var litt hallo. Gøy da. Og ene venninne min, kjenner du? Men, i går altså. Hun tok jo brått med seg den ene kallen inn i drosja, og så endte det. Nå har vi 12 minutter igjen. Er det ingen hos deg som kan hjelpe meg? Sorry, altså. Ikke her. Men jeg vet om en som kan. De dro til scenen og kidnappet dem. De blir godt tatt vare på. Er du ikke redd for at de vil stikke av? Har du så god kontroll? Jeg klarer meg. Du kjenner meg, Gunn-Rita. Uansett spiller det ingen rolle. Jeg har fått det meste jeg trenger. Greit, greit. Jeg får vel dra på jobb. Unnskyld, kan du gjenta det siste? Ja. Jeg sa at jeg drar på jobb i Sturkjøkkenet i St. Marie gate. Takk. Ok, hør godt etter. Om 2 timer er jobben gjort. Jeg har allerede ordnet med Hans Toré. Han gjør klar flytransport, så kommer vi oss vekk herfra. Men jeg... Ta det med ro. Det er best vi legger på. For alt du vet, kan det være noen som prøver å spore denne samtalen. Vi ses straks. Jeg har blitt nettopp den samtalen mellom terroristen og en av medhjelperne. Hva sa de? Ikke mye fornuftig, men jeg fikk lade denne fantomtegningen. Fikk du med deg noe annet? Tja, det var en dame, Gunn-Rita, og skulle på et storkjøkken i St. Marie gate. Bra, jeg analyserer bildet, det er viktigst. Og så søker jeg opp storkjøkken etterpå og får tak i Jack Rabbit. Jack, vi har en krisesituasjon. Terrorister har kidnappet. Øy, ikke avbryt når jeg prater. Nå snakker jeg. Har du fått med deg hva dette her dreier seg om? Så fint. Vi har funnet en av kidnappernes partnere. Gunn-Rita Olsen. Født litt her og der opp igjennom årene. Men bodd mesteparten av livet i Norge. Foreldrene er spanskesjuken, og derav navnet. Vi snappet opp en samtale mellom henne og Onstein Harme. Hun er på vei til jobb på Storkjøkkenet i St. Marie gate. Jeg sender deg adressen nå. Nei, vi har faktisk noe enda bedre enn et bilde. En fantomtegning. Vi lagde etter telefonsamtalen. Jeg sender den på mobilen din nå. Og Jack, vær forsiktig.
Hesten er det vakreste noen har sagt til meg. Noen gang. Men kom da, går det klokka 12 allerede. Vi skulle starte. Agent P møter deg straks. Beate, vi er inne. Ikke det litt usannsynlig at du er fremme bare på noen få sekunder? Dette skjer jo liksom i samtid. Ja, men du vet at bussen aldri kommer i tid uansett. Ingen som gidder å vente på det. Og mens vi først er inne på det, hvorfor har vi ikke bil? Godt poeng. Beate, vi må vite antallet personer i bygget, mulige utganger og mulige hjemmesteder. Send meg satellittbilder av bygget til telefonen med varmesøker. Jeg sender inn søknad til enhet ulovlig overvåkning om innsyn nå. Vi får svar om et par måneders tid. Du har rett. Det har vi ikke tid til å vente på. Enhet, sjefer, dere snakker med president Sindre Martinsen Evje. President? Hva det du gjør her? De trengte meg til å fylle det svarte feltet til filmen. Smart. Takk. Hvordan ligger dere an? Vi trenger innsyn i kommunens ulovlige overvåkning av innbyggerne. Ikke noe problem. Dere kan bruke min private app. Hold meg oppdatert. Jeg sender den til telefonen din nå. Greit, jeg har fått den. Skal vi se. Solbergtårnet. Farmor. Nærmeste brød. Storkjøkken, skal vi se. Ja, vi kan ta oss gjennom gangen her. Og gå inn bakveien inn på kjøkkenet. Da vil hun ikke se at vi kommer. Agent P, du bør kanskje sjekke våpenet ditt. God idé. Greit, det funker. Ikke sløs bort flere skudd. Du glemte magasinet på kontoret. Det skulle ha blitt for over 2 minutter siden. Hvordan vet du det? Det er en gul klokke under oss. Oh. Ser du forresten noe vi kan komme oss løs med? Nei, dessverre. Jeg klør så ille på nesa. Jeg skjønner ikke hvorfor han måtte knyte så sykt hardt. Hold kjeft! Jeg hater å bli forstyrret når jeg er på Facebook! Vent, vent. Jeg ser noe. Prøv å få tak i den. Åh, lommeboka mi. Tenk om jeg ikke hadde oppdaget den. Ba jeg ikke dere om å holde kjeft? Jeg kidnappet ikke dere for moros skyld. Jeg kidnappet dere på grunn av denne filmen. Og når dere ikke klarer å gjøre som jeg sier, da ser jeg ingen annen løsning. Hey,
Beate, vi på plass utenfor kjøkkenet. Kan du bekrefte identiteten? Ja, for det jo veldig enkelt over telefon. Godt poeng. Vi tar sjansen. Har du hørt kaninen? Opp med hendene! Beveg deg sakte mot stolen. Det ingenting som foregår her! Så, vi innreder oss at du har informasjon vi har bruk for. Du aner ikke hva du snakker om. Det jeg som har sittet i forhandlinger. Jeg som har stått på barrikadene. Å, hold opp nå! Morgenøyen! Det holder, sa jeg! Vi må finne ut hva hun vet, Jack. Du har rett. Tortur bør funke. Finn fram det du trenger. Vet du hva? Vi har rota på kjøkkenet ditt! Nei, ikke det! Hva? Hørte du noe? Nei, ikke jeg heller. Fortell henne hva vi skal gjøre! Greit, greit! Jeg gjør alt dere ber om! Yes, det var enkelt. Vet du, det det vakreste ordtaket jeg vet om. Gjør dere klar. Jeg oppdaterer Beate. Beate, Gunn-Rita vil samarbeide. Blir noen skadet? Nei, heldigvis. Jeg var bare sekunder unna for gåshud, men jeg overlever. Godt å høre. Jeg oppretter en kommunikasjonskanal nå. Hun klar? Ja, vi klargjør henne nå. Gunn-Rita, vi har gitt deg det beste spionutstyret vi har. Tror du han vil legge marke til det? Nei, nei, det tror jeg nok ikke. Bare oppfør deg naturlig, så går det nok bra. Jack, vi klare. Husk, bare oppfør deg naturlig, så går nok det her bra. Jeg kommer ikke til å klare meg. Du må gå videre uten meg. Du har rett, Jack. Du har Gunn-Rita, hva gjør du her? Jeg vil bare se deg. Det så lenge siden sist. Det 5 minutter siden. Ja, og for noen det lenge. Kan du ikke bare late som at du glad for å se meg? Det står ikke i manus, men jeg kan prøve. Gunn-Rita, hvordan kunne du? Jeg vet ikke. Kan du ikke bare late som at du glad for at jeg gjorde det?
skal vi? UKM begynner. Helikopter? Fett! Takk for talen, kanin. Takk, Jack. Men Mia, vi må gå. UKM begynner. Enhet sjefer i Sarpsborg kommune. Dette er president Sindre Martinsen Evje. Jack. Du har gjort en heroisk innsats for byen vår i dag, og vi er deg evig takknemlige.